Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. Hva er du rote med nå? Jeg ser på kaffe. Jeg er trøtt. Ja, det. Jeg synes du er litt kronisk trøtt, det, Roger. Det er ikke noe rart da, når han ligger og hører på den snorkingen din om natta. Å, sa du! Så er jeg! Det detter jo sagflis ut av taket når du snorker. Du vibrer i pannet eller inn på soverommet når du drar tømmerstokk i. Så bak det. Åja, så ja. Åja? Lås døra! Prate! Jeg rakk det ikke. Sånn, nå er låst. Au! Nå reiste natt. Dette kan den ikke være med på i dag. Du! Har du kaffe? Ja, jeg er ferdig straks på benken her. Adora, kjem inn flogo, fugl og svineri. Ja. Ja, det er denne småfuglen du driver mat i hele tiden. Du da, som går rundt med makk i kjaften, og når du ser deg så driver du med en slags matmorfugl og... Det var noe fælt av en start på dagen her. Ja. Her? Ja. Det er en normal start på dagen nedi her. Så det er no problem. Ja, du er ute og fær tidlig til morgenen i dag. Ja, jeg tenkte jeg skulle høre om du trengte noe hjelp. Ja, nå skal vi være ganske, det er ganske enkelt det vi skal finne på i dag, for vi skal fôre kyr. Da kjører vel sikkert når Roger sjefer og skuffer. Sjefer og skuffer er tingen. Og så er det å kjøre inn pittelitt og en bunt til en sau, og så får vi se da. Jeg tenker kanskje da at vi skal ta på oss og rydde i dag. Fordi at nede her så er det jo alltid et eller annet, så det er jo noen lader som står hulter til bulter, bilappen har ikke vært kjørt i garasjen. Så står det vinterutstyr og sommerutstyr og ja, ting og tang hulters til bulters. Så må vi gjøre ferdig den grisen, for nå er det jo tre dager at, nei, tre nei. Jo, her er det tre dager at. Ja, tre dager. På us, så er det det, men ikke for deg som ser på da, det er litt lenger flika. Da er det juleaften! Ja, det er det. Så, ja, nei, men vi kan bare kaste oss i det. Har du fått delet til laderen enda? Ja, ja. Jeg tenkte da at Roger skulle få lov til å begynne litt smått i dag, og så skal jeg rydde litt bort der. Ja, ba. Fordi at jeg tok en spansk en og feltet i busket for å komme meg opp og hente utevinn, Bård. Åja. Så... Det gjorde du. Det var du som sa jeg skulle kjøre ut fra kanten, da. Ja, riktig. Og så skjold på hekken, han har ikke begynt å gro. Ja, men i alle dager. Den fordømmede avanten. Men, nå går vi og begynner, før jeg begynner å mase mer om den hekken. For da begynner jeg rett å kjafte på en Roger, og da blir ikke dagen så trivelig lel. Men, jeg ser jo her da, at... Jeg kan jo finne meg en traktor med frontutdrag, mens du fôrer, Roger. Ja. Så kan jeg begynne smått å rydde bort litt sånn ting og tang. Ja. Haha, hello, Walter. Denne har nok ventet meg. Du har tørt gras, da? Bunt oppi dette der midt på plassen huset, vet du. Nå kommer jeg ut, og det er vi bygget opp. Rett ned for selven. Ja. Hello. Hello. La folkens merke til hvor rolig vi var med å passe inn den der. Det var ikke mye tull der, Akbar. Nei, nei. Skal jeg sette av vinterutstyr på nederste plassen, eller, Roger? Ja, jeg tror egentlig vi kan gjøre det, for da har vi alt nede der. Og så da, jeg tror ikke det blir mer snø, så jeg kan sikkert ta med meg fresen din. Ja, hvis du hadde kunnet det, så hadde det vært fint, ja, altså. Altså, det kan jo hende det blir, men da vet vi da, det er bare å reise ned og hente det. Ja, ja. Fy flate, denne traktoren her! Slik, ja. Sånn, å. Den traktoren her, den er ikke med å stabilisere økonomien til meg og Roger, for fy flate, denne bruker diesel. Valter han, ja. Åh, hoi. Den super unna fort litt. Vet du hva, den traktoren her har jo en kjempekapasitet på dieseltanken.
Ja. Han har fyllt diesel på 5 ganger. Oh, damn. Og han har ikke gått overraskende mye. Nei. Skal jeg bare la bunten stå her, eller skal jeg ta med resten? Ta med resten, du akkurat, for det kan skape litt problemer. Når det bare står der. Du kjører oss over enden i dag, skjønner du? Det begynner at leke i dag, Frus. Da skjønner jeg ikke hos denne dagen. Vil du ta den der nye Kubotaen min, Akbar, og så ta med refresen ned på nederste plassen og sette den i skuret der? Kan du høre? Jeg kan hacke den bakpå min, jeg. Ja, vi samler det. Hvor er det du har den? Åja, bortpå der, ja. Han står inne i det skuret, med refresen på. Ja, ok. Ja, men da kan jeg... I dag skal jeg være fornuftig i huvudet, og jeg skal ikke flate pedalen slik som jeg pleier hele tiden. Jeg skal være rolig og avslappet i kjøremønstret mitt. Jeg skal ikke gå over emnet i dag. Nå møter du en Roger rett rundt hjørnet, Akbar. Jeg stopper ved vaskeren her. Ha det! Ha det, ja! Hvordan er Bert? Den hengeren som står her, er den din, Akbar? Eller hvordan er den saken? Ja, var det jeg prøvde å spørre deg om sist, men da sa du den var solgt. Ja, da kjøpte vi ut henger da. Nei, jo nei, jo nei, jo nei. Han, Thor, han er flink i dag. Nei. Nei. Ordner opp han da. Han! Der, da ble livet litt lett der. Har du han ute eller inne? Kjør den inn, du. Det er setten vi sier at han har freisen til en Roger der. Nå er jeg på tur ned i bakken i så fall. Der du er. Hjelpes! Det skjæret ditt har du brukt mye. Ja, jeg har faktisk det. Jeg brøyta jo hele, var det griseplassen jeg brøyta med, eller? Skjæret? Mhm. Ja. Det var vel det ved. Får du ha den inn oppe, eller? Ja, det kan du gjøre. Skråningen kan. Det er gøtt med å kjøre traktor, som er... Ja. Det er ikke lenge før vi skal slippe ut kjuden nå, Roger. Nei, nå går det jo fort. Ja. Skal vi se hvordan ligger du an i løypa med prosjekt Foring, da? Åh. Det er alt en stund, for å si det slik, så du kan bare drive på. Såmaskinen som står midt oppe på plassen her, da. Inn under skuret. Er det nede eller oppe? Ta det oppe, du, Akba. Ja, sånne ting er greit å ha oppe. Jeg tenker det, at en dag i nærmeste fremtiden, Akba, så skal jeg komme ned til deg og få tatt service på den traktoren her. Ja, det kan være greit. Men jeg må fylle diesel. Ellers så stopper hele skuta, det er litt kjekt. Da stopper jeg ved fatet her, Roger. Får jeg passert det, ja? Ja, det gjør jeg. Skal vi se, ja, jeg får ikke opp hvor mange liter det blir nå, nei. Gjør du ikke? Nei, for dette er diesel vi har kjøpt, vet du. Ah, ja. Skal vi se hvor mange liter med diesel er det her, da? 4, 3, 4. 3, 4 000, tror jeg. Det er 200 liter. På fatet? Man har brukt 200 liter. På. Så da skjønner du, det har gått diesel. Ja, det har gått brått opp litt da, ja. Da kan jeg være med å kjøre mer utstyr, vel? Da skal jeg ha med veslevalperen i dag da, på butikken, og tømmerklo. Faktisk, ja, det føler du ja, kanskje. For da skal jeg fjerne den der tåpelige påfunnet mitt. Nå er jeg ved inngangsdøra her, Akbar. Ja, mann.
Skal jeg ta den? Det er en som står i... Du trenger meg nå. Nei, foten hadde døppet ned i bakken. Men det står en plog ute her. Ja, det er nå kan du bare ta og kjøre inn. Det er nå kan du kjøre inn, ja. Og sette av løddet kan du få bort, som ligger henslengt i skrådningen. Og så skulle man ha sådd deg en dag med da, karer. Ja. Få på at noe gras der med pløgde. Ja, det skulle vi også ha fått tatt. Det er vel litt innenfor høy prioritet da. Ja, det er det. Men det blir ikke i dag. Men for så neste gang, da kan det nok hende med å koble på noen sommerskittel. Sånn. Skal jeg ha en mer for? Ja da. Men jeg er ikke, i nærheten på ferdig enda. Og så nå var det vel ikke noe mer som skulle ned hit, så da kan jeg ha plukken, for den har stått oppe. Håper vi ikke har fått fuglereier her, altså. Du så jo på kuen nå, ikke sant? Ja, ja. For ut ifra tabben min så ser det rett og slett ut som det snart er fullt. Nei, ikke enda. Du har hatt tre, tror jeg. Ja, ok. Nei, men da skal vi prøve. Kan hende da at jeg må oppdatere den her tabben min litt. Så ta den meg inn i kvelden når vi er ferdig, og så får jeg ta oss og koble den til PC-en din. Det tror jeg er lurt. Sånn. Du vet denne traktoren her tung når du ikke ser at den fikk på seg blød. Men hvor er lasteapparatet din? Thorvaldsland? Ja, det står der, jeg ser det. Ja. Hvor skal jeg tømme steinen henne, mann? Nei. Du kan kjøre ned i siloen. Da står den på nye plassen. Siloen på nyplassen. Siloen på nyplassen. Å ja. Sånn, her skal han få stå. Jeg må ha med sjeferen bort på butikken i dag, og så ta en liten sånn miniservice på en fylle noe luft i noe hjul og noe. Jeg hører det. Jeg går på fri eksos, selv. Ja. Han har kjørt hardt. Det er en Roger som har kjørt den. Ja, det er kun jeg som har kjørt, så det... Det går egentlig inn mye mer, men da blir det å gå en lang tid på foringet. Så jeg tror med Sius, du kan kjøre inn en skuffe til, kanskje. Nei, eller to, ja. Så da er vi jo ganske ferdige. Så da er det bare å kjøre på. Men ja, var det mer rot jeg drev å tenke på her? Og det var vel disse to ladaten, da. Hvor er de egentlig skal ta og sette deg igjen? Du kan ta oss og flytte nadvaren min, og så kan du ta oss og parkere ladene på garasjeplassen til nadvaren. For jeg skal annonsere ut nadvaren til salgs. Skal du det nå? Skal du kvittere med nadvaren? Ja. Da kanskje jeg skal ha begge? Det er jo kjekt å ha en pick-up på, da. Ja. Jeg tror jeg setter salada våre oppi der vi har bunt til saune. Ja, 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 der går han. Så kjører, da står jeg stille. Har du bestilt varer nå, barn? Hva da? Har du bestilt varer? Nei. Jo, for jeg tror det er en... Jo, det er lignende på den lastebilen som var hos deg og leverte her. Han var med skjegg, vet du. Han som kjørte den kule amerikanske lastebilen. Men han har jo ikke skjegg han, da. Hm? Han har nok ikke skjegg han, da. Jo, det hadde han jo. Nei, nei, nå må vi slutte. Ja, men jeg har jo ikke sett han som kjører lastebilen der, men du husker vel at han som leverte hos deg hadde skjegg?
Og så dårlig huk, så har du vel ikke... Kjør lada du da? Jeg gjorde det. Ja, det er. Ja? Ja, nei, men jeg har jo ikke bestilt noen deler da, mann. For det ligner på han som kjørte sist hos deg. Og han, hvis ikke du husker det, så han som kjørte sist hos deg hadde da skjegg da. Så da lurer jeg på hva du dreier med. Han var trøtt, han da, vet du, gikk i søvne. Følger ikke med i timen, tror jeg. Nei. Jeg kjører inn noen skuffer her, og så... sier jeg meg ferdig med deg. Gikk du ikke og pratet, Vin? Nei. Han er jo sikkert ute og leter etter det da, så da hadde vi kanskje vært lurt å veksle to, men nå kommer jeg nedover. Han så det, vet du. Har du betalt regningen din? Ja. Jeg bare spør, jeg. Ettersom han kom ned hit. Hæ? Skal vi se, nå kommer jeg med ladaen din, Roger, så da vet du at jeg er ute og kjører bil. Ja, jeg står. Står ved siloen. Du kjenner ikke han der, jeg. Ser du noe, du da? Kjører først, jeg tror jeg. Dem! Ikke kjør på ladaen, da! Gjerne... Hvem er dette? Ja, det er... Peiling? Fint de å lure litt på, da. Ja, sikkert en som kjørte feil, for han reist statt. Ja. Jeg trodde det var han der kompisen som kom ut av lasset mens jeg har kubota og greiene, ja, vet du akkurat. Ja, det var ikke det. Så. Da er mølada i blant bunt med da. Nå skal jeg hente et annet etterpå, for da skal jeg kjøre annet på butikken. Skal jeg kjøre på plass denne her feedmixer-vogna? Det kan du gjøre. Sånn, nå er bunten lada. Åh. Den vet jeg at Akbar setter pris på. Hva da? Åh, du hørte det ikke. Hunden er lada. Åh, oh. ha. Kom hit med deg. Nei, men de svarte der er den igjen. Hæ? Spør den hva han vil da. Som eventuelt får en ordning jeg tar over. Er det noe vi kan hjelpe deg med? Og da sa den i revers. Det er nok sikkert at den driver og kjører feil. Du må bare si det. Hvis den hører det, får du bare si at fabrikken er på andre siden av vegen. Fabrikken er på andre siden av vegen hvis du skal dit. Den står like rolig. Jeg skal få opp på tømmerplåa mi, så skal jeg komme opp. Ja, ta så gjør det. Da kan du enda den er utenlandsk, da. Du har jo god peil på kinesisk, så det kan jo være at du kan prøve det, da. Ja, det... Kommer da. Han står jo midt i veien, da. Ja, han står midt i veien. Han var litt lenger ned i stad, og så når han så meg, så ryggen litt tilbake, og så stoppet han. Men, har med kontroll nå, er alt rydda? Nå gir jeg foran feedmixeren, altså, når jeg får... Ja, formiksvogn da, så er jeg helt på stell, ja. Ja, for da kan du reise på butikken da etter da, så skal vi rydde litt opp. Ja, da skal jeg ha med kubotan, eller da skal jeg ha med denne sjeferen da. Må se. Han står rundt svingen der. Så du får tale med den, du. Ja. Hallo. Prøver å vinke til ned da. Hallo. Nei. Nei. Ingen reaksjon? Nei, han bare rygget han. Ja. Så... Det er noen rare greier, altså. Ja, det... Ja, ja. Nei, men folkens... Først, ja, jeg skal kjøre. Vi skal komme oss på butikken med, og så se oss med der. Jeg kan ikke fatte hva som er vitsen med å koke slik asfalt. Jeg tror vi skal sette på nye, skal vi se... Sånn. Se her, ja. Som har litt vatten. Sånn! Sånn. Så skjedde du ut i her! Det var retter da! Åja.
Jeg setter på ny kaffe, for du har jo kokt noe som sikkert, tror jeg. Magen vår i kveld, den er sikkert tom, så der, ja. Sånn. Går ut og begynner på den. Men du, Akbar, er du å drive med meg inn i framfelgen her? Du, Akbar. Ja. Nå er han her og ser etter deg. Ja, men. Er det? Nei, men Skal jeg gå og prate med henne og høre hva han driver på? Den framskjermen, var det vel deg jeg hadde hjelp til å fikse? Ikke framskjermen, kom her og se på framfelgen din. Er det noen som har et forslag i hva jeg skal prøve å si, eller om man kan forstå meg? Jeg sa hello. What do you want? What do you want? Hello. Eh? Polski? Prøv ni hao. Prøv det. Ni hao. Nei. Nei, ingenting. Hallo. Nei. Hvis du ser øverst på denne framfelgen, og så ser du... Prater de svenska? Ser du rundt felgen, så ser du da den er skakk. Hallo. Jeg har sikkert hjelp på deg. Hallo. Nei, han har jo stått her hele tiden. Han var sånn når han kom inn. Hallo. Å ja, oi. Men jeg vet jo aldri om du har vært borte i porten her da, når du har kjørt den inn. Da får du skille på en kompanjongen min, du. Du? Hva, mann? Ja, han der, han fy flate, han må ha hatt en ulykke. Åja vel? Jeg så en innen frontruta, og han så litt slik, ja, jeg tror kanskje han har hatt brandenskade. Han så litt sånn, ja, så litt stakkarslig ut. Han må kanskje ikke være så hard da. Det kan jo hende at det er bare en som har flyttet dit, og ja, er nysgjerrig. Jeg er litt nysgjerrig på dere som bor rundt her, sikkert. Ja, men han så ikke fin ut, ass. Fy flate, stakkars mann. Men da er alle deler på ladaen din. Bytte, du... Rallymesteren. Sa du? Ja, ja. Men, nå skal jeg prøve en av buska her. Nå har det sett slik at jeg og ladaen min, vi holder oss på vegen, vi skjønner. Åja. Fikk altså, du til halsen du også, eller Thor? Er det bullshit-teamen, eller hva er det jeg har havnet i dag? Nå skal jeg... Hvorfor borte nå igjen? Nå skal jeg komme bak med traktoren min, så nå får du jagge passe totelot her inne. Ja, da skal jeg tilbake der, da begynner jeg også å se på denne her sjeferen igjen. Jeg tenkte jeg skulle prøve å få opp den der buska. Ta gå opp andre siden rundt, bare og så glider du meg litt. Oi, sann. Vi må ha ny muttertrekker i verste. Roger! Ja, jeg kjører over den, ok? Ja, du er litt dyr. Sa du! Sa jeg. Ja, tror du... Det er så lett. Tror du jeg får kontakt på den der? Du har den innpå i hvert fall nå, men... Se der, ja. Nå, pass på hulet ditt, Akbar, for jeg vil ikke ha noe skade her i dag. Arbeidstilsynet har vært allerede en gang. Jeg må bestille en ny exospot i etter denne sjeferen. Ja, og jeg har da kommet vatten som har rustet sunt, eller? Ja, rustet sunt akkurat inn på... ifra røret og inn på manifold i motoren. Det er kneet der som har rustet av. Nå kommer natt. Ja, jeg ser den. Men nå skulle du ha pratet med den da, hvis han er litt nysgjerrig, så kan han jo fløte og bare muse hvis han vil det. Ja. Vi har plass til mangen, mø. Ute og kjører du, sier jeg. Ja da, se på den, se på den! Skal jeg slå traktoren til Akbar i huet? Nei. Så ja, der hadde ikke du hatt noe blitzbjølk, og ikke hadde du hatt noe bakrute. Det er flott. Mer arbeid, takk for det. Jeg mistet den. Det var ikke mening. Beklager. Har vi O-ring sett? Ja, det ligger bak kassa. Bak kassa. Det var det du drev å skjøyte Akbar i huet med. Det var O-ringen. Skal vi se. Nå var vi nede i her. Skjermen min da. Nå går den der hekken her. Ja. Til dundas. Det her, ja.
Jeg tenkte da at det gjør ikke så mye når du startet liksom ballet med å frese hekk. Å ja, nei. Nei, det var nok meg. Sånn. Neida. Det gikk bra, tror jeg. Sånn, og så skal vi smøre opp at nå skaper apparatet mitt! Ja, jeg kan ikke fatte at du parkerte opp her når du visste hvor jeg skulle i dag. Det hadde jeg aldri vært tørt, takk for. Ha på deg brillene. Jeg bruker ikke briller. Han har glemt å pusse dem. Ja, jeg låner i hvert fall ikke pusse til av de. Åh, nei! Sånn. Neste prosjekt nå, da må man ha skuffe baki der, så det kan jo være prosjekt for deg og sjeferen da, Roger. Og da? Nei, det man må bak her og plukke opp disse pinnatten som ligger strøl da. Ja, jeg kan ta deg, ja. Men du, jeg fant et filter inn der, jeg som passet her. Var det ditt, ja, Thor? Sikkert? Det var mitt, ja. Ja, jeg satte det på sjeferen, ja. Det var jo filter jeg skulle bruke servicen på Valtran. Ja, jeg tok det, ja. Ja, jeg kommer ikke til deg med traktor i dag, ja, Akbar. Jeg har et ekstra, da. Ja, det er bra. Jeg skal ha Vesle Valtran på service også. Åh. Ja, men du, vent litt. Vent litt. Kan ditt herre passe på Vesle Valtran? Vent nå. Skal vi se der. Skal vi se. Passer ditt på Vesle Valtran? Skal vi se. Huskvern, da? Ja. Fy flan. Nei! Dette er jo til å plenklippe traktor. Flatt! Ta til dette filtret ditt! Å, herregud. Dette kan du montere på do, så kan du filtere litt. Ja, han trenger det. Jeg tror du har vært der. Nei, nå... Jeg skal ha taken. Ja. Er den her nå igjen? Ja, han står på veien nå. Hallo! Nå reiser han igjen. Åh. Oh. Han hadde jo sørestatsflagg, han da. Oi! Ja, sånn. Vet du hva jeg gjør? Hva? Ja, porten du! Stengt for i dag. Men da... Du, ikke ta med deg min! Hei? Du, si det samme som meg! Ja! Men ja, vi får prøve å ta oss av pinnappen her da. Enn det var faktisk bare en, Roger. Vent da, skal jeg komme bak i der? Det bør ikke stå noen i veien når jeg kommer nå, bare så du... Han ligger her. Hei, høkken! Ja, jeg pusser litt på han også, ja. Vent da, skal jeg prøve å få han oppi. Han er to. Pyttefisja, er du hatt oppi den søppelkassa der? Nei, det må du spørre han, Roger om. Nå se da. Jeg hadde altså vidt det var i blåmuggostpakke her, så jeg la den oppi der, ja. Hvorfor noe? Blåmugg. Åh, det er det som har stinket. Det lukter så rart når det ble snolavind, så jeg trodde det var rett og slett akkurat så jeg ikke hadde dusjet. Er det rart arbeidstilsynet kommer? Ja, men vet du hva, da jeg var her for sist da? Nei. Ulovlig parkering i grinda. Så da lurer jeg på hvem som egentlig fikk lokka deg hit, det. Akbar. Sånn, da la jeg det sammen med det andre. Ja, dette skal vi lage til vinter, men vi må få ordnet hvis vi er VM-maskin og noe søl. Ja. Men hvordan ser vi med ladene til Akbar nå? Er den ferdig, eller? Ja, den er ferdig. Ja. Den er... tut og kjør. Så sendt du fest dette oljefiltret sist. Vent da, det skal vi ordne opp i. Skal ikke ha noe tull her, så han skal komme til å skrike. Og så så jeg der frem i motorrommet, Akbar, at du må tenke på viftremskift snart. Ja. Skal vi se. For den begynner å bli slapp. Det er ikke fullt olje, din gærning! Åh. Det var du som skulle gjøre det. Det var det ikke, det. Åh, nei. Det var ikke det, da. Sånn, skal vi se. Det begynner... Denne motoren her, den skal ha 4,2 liter, bare så du vet det. 4,2? 4,2, ja. Nå har jeg brukt 3,7. Skal vi se. Det er vel ikke 4,2 liter i en V8? Jo, jo.
Nå har jeg hatt på 4,2, skal man se på peilepinnen. Nja, nja, jeg vil nok ha på litt mer. Flaten og sånn har jeg kunnet kanne til her. Du lurte meg! Prøver å tjene penger, vet du. Fy flat. Nå har jeg hatt opp i halve andre kanna. Nå begynner jeg med nemmest noe her. Ja, da begynner det noe. Sånn! Hvor mange liter var det du sa det gikk på? 4,2. Ja, det var 3 liter til det. Jogge hadde med hørt. Akbar hadde kjørt ut over den grina. For det ene som har hørt da hadde vært råder som hadde forlatt denne verden. Ja. Hadde det, vet du. Sånn. Så må la han gå litt da, og så peile at. Ja, jeg tror kanskje det. Men da blir det, skal vi se, da blir det skrive en liten sånn, hva skal jeg kalle det da, for kreditnota. Ja, kan du gjøre det. Ja. Du, ta og hente en, to kanner til med olje, Roger. Må inn i butikken da, vent da. Fy flate! Hør så, en, og to. Hvordan skal jeg komme til her da? Kjenner den. Her. Sånn. Du hadde ikke sett i bøttplukken. Det rommet mye den der, der altså, Akbar. Jeg skal ta service-sel neste gang, jeg tror det. Hm? Jeg skal ta service-sel neste gang, jeg tror det. Hvorfor det? Sånn. Skal vi peile nå, da? Det er litt øljesøl der, men det må du ikke tenke på, for det var en Roger med sist service på Avanten. Nei, det er bra her nå. Så ikke tenk på den ullås ligger under nå i ryggen nå. Det blir ikke. Du har ikke vasket opp, så du dreier med deg. Jeg har ikke det, vet du. Sånn. Ja, men da har vi kontroll. Da har vi kontroll. Ja, ja, men ja. Vi skal ordne litt mer med, og så bare se oss med snart. Det lukter så rart her. Nei, nå må du slutte. Åh, det er på badet. Har du drevet marinert kebaben din i badekarret? Nei. Det var en som var nå her i går. Nå får du besøk, sier. Du får besøk. Hvordan vil du? Det? Fy katta! Hjelpes meg! Død! Nei, åh!